travelt på verste om dagen. Ja, nå er det den likeste tida på hele året, for nå er det virkelig hektisk her. Nå har vi begynt med det ordentlige vedlikeholdet på maskiner og snøskuter og biler og traktorer og heiser og alt mulig rart vi har som vi går rundt her. Vi har det som durer. Nei, vi har 62 enheter. Snøskutere, biler, maskiner, traktorer, you name it. Så har vi da over 30 heiser. Alt skal gås over før sesongen da, og være klart til hesten kommer. Hvor mange mann har du i svinga? Her i dag så er vi rundt 20 mann som driver med vedlikehold. Det er omtrent det samme gjennom hele året? Det er ganske stabilt gjennom hele året. Det er det. Trivelige folk du har i sving? Ja, veldig trivelige folk. Her er det alltid fra gamle raggere og høgskoleutdannede maskinister. Og, ja, her er det mye salig blanding til gammelt og ung. Tullet og lettet. Bra miljø, altså. Ja, det er det. Må man ha noen spesialkompetanse for å jobbe på et verste som Skistar sitt? Ja, man må ha veldig god greie på hydraulikk og elektronikk og samspillet mellom det. Spesielt på trøkkmaskiner, der det aller meste er elektronisk styre hydrauliske operasjoner. Så der er det ganske høyt krav til kompetansen for en som skal holde det i ordning. Kan gå på skolen for å lære det, eller må man lære det gjennom erfaring? Du lærer jo en del grunnleggende teori på skolen, men trøkkemaskiner spesielt er et så lite produkt i verdenssammenheng, så det er ingen spesial utdannelse for det. Så der er det erfaringen som kommer inn i bildet. Den har vi. Den har vi. Jobber det ingen damer her? Nei, det gjør det ikke. Det har det heller ikke gjort. Det er jo jævlig dumt. Aldri? Aldri! Men det jobber jo mange damer som jobber med gjestkontakt ute i heis, men inne på verst der har det aldri noen damer innom. Ingen gjester? Nei, ikke veldig stor. Littegrann har det vært på de siste stillingsannonsene vi hadde, men det har ikke vært det så ennå, og det er veldig dumt. Du trenger damer. Hvor tror du dame hadde trittes gøtt her? Ja, det tror jeg. Det tror jeg ganske sikkert. Her kommer Ole Brom, en liten bjørn i skogen, tralalalalabom. Jeg heter Ole Brom, dette er en liten bjørnevise. Må tro jeg snart får litt å spise. Her kommer Ole Brom, en liten bjørn i skogen, tralalalalabom. Jeg heter Ole Brom.